Han Johan sa mamma. Om han ska se i pappa först. Mamma. Pappa. Min historie begynte med krigen. Hvor mamma og pappa var brusprengere. Vi sprengte feil brue til feil tid, sa folk. Børsebruene? De skulle jo vite hva helvetes grande faen! Ingen har likt oss. Idioter, hele gjengen. Vi tar solvår. Er det her, dere? Skal du sprenge datteren min også? Jeg elsker all min dag. Solvar! Nå kikker han jo om på deg! Folk er skeptiske til dem som er annerledes. Du er annerledes. Helvete, spannhau! Men på en bra måte. Skal vi sprenge om? Det skjer jo ingenting. Nei! Solvar! Du tror du kan spreng datteren min, og så komme hit 15 år etterpå med blomster? Det er ingen som liker deg. Forresten sier du min type, eller? Det har du aldri vært. Jeg er den siste, Grande. Hva ser det ut, da? Jeg vet ikke. Jeg kunne for å få det. Du ga opp! Ja, det har blitt gjort en feil her. Du skulle hatt Pei-Pei Shinawatra. Solvar! Jeg vet hva du! Det er litt rarere alt sammen. Nei, du er rarere enn mann. Du er en fin mann, Johan. Ja, for faen!